Hallo folkens, så denne uken her så har vi prank-uke på Daily Vloggers TV. Og jeg kommer ikke til å gjøre en prank-video denne uken, på grunn av at jeg har skikkelig lite tid. Og jeg har hatt sykt lite tid i det siste, så jeg har ikke fått tid til å spille inn en prank-video. Så da var det egentlig bare sånn at enten lagde denne videoen her, eller så ble det ikke noe video i det hele tatt, for jeg hadde ingen andre ting å komme med til en prank-uke. Så som dere ser på overskriften, så skal jeg gjøre prank tag, som er en ganske lame tag, det må jeg ærlig innrømme. Det er ikke en veldig interessant tag, men det er bedre enn ingenting. Så ja, jeg har egentlig ikke noe mer jeg skal si. Den består av 5 enkle spørsmål som er veldig raske å svare på. Derfor er denne videoen her veldig ideell for meg å lage i dag. Så håper dere har forståelse for at denne videoen her kanskje ikke blir den beste jeg har laget noensinne. Men jeg håper dere liker den uansett. Og så skal jeg prøve å komme sterkere tilbake igjen neste uke. Nok babbling. Første spørsmål er, liker du pranks? Ja, jeg gjør egentlig det. Jeg synes det er ganske vittig egentlig. Spørsmål nummer 2, hva er din favorittprank? Jeg liker de der prankshowene på MTV, der er det masse kult med kjendiser som pranker andre kjendiser og sånne ting. Men jeg er veldig glad i den der Justin Bieber-pranken til Mikkel Kristiansen. Jeg synes den er vanvittig vittig. Jeg er jo skikkelig stor fan av Mikkel Kristiansen da, men jeg er også veldig glad i veldig mange forskjellige public pranks. Det er veldig mange bra på YouTube, så det ser jeg på ganske ofte. Spørsmål nummer 3. Pranker du noen? Noen ganger så kødder ringer jeg til folk. Jeg gjør det ikke når jeg sitter alene hjemme og kjeder meg, men jeg kødder ringer av og til til folk, for jeg synes det er litt vittig. Men ellers så pleier ikke jeg å pranke folk så veldig mye, sånn egentlig. Jeg liker å kveppe folk da, det synes jeg er veldig gøy. Spørsmål nummer 4. Pranker du folk 1. april? Altså, jeg kommer aldri på noen gode pranks 1. april. Ja, jeg ser ikke helt det store poenget heller. Fordi at alle skjønner at jeg kødd 1. april. Hvis jeg pranker folk på 1. april, så er det bare sånn, du har en edderkopp i håret, og de bare, hehe, aprilsnarr, og jeg bare, hehe. Så that's it, det er ikke noe mer enn det liksom, jeg er. I'm not a pranker. Det 5. og siste spørsmålet er, har du blitt pranket? Ja, jeg har blitt pranket før, men jeg kommer ikke på noen sånne skikkelig bra pranker da, som er verdt å bruke tid på å fortelle. Jeg kommer egentlig ikke på en drit, men jeg vet at jeg har blitt pranket før. Selvfølgelig, de fleste har vel egentlig blitt pranket før. Så det var alle spørsmålene i prank-taggen. Jeg vet at dette her ikke ble en veldig interessant video. Men jeg håper dere synes at det var en grei video likevel, at det er bedre enn ingenting. For det synes jeg i hvert fall. Men nå må jeg nesten gå siden jeg må ut av døren om sånn 10 minutter. Ha det bra! #mainstream